Jeg har jo forberedt noen gaver, velkomstgave. En gave som er liksom skreddersydd for dem, som passer veldig til deres person, da. Fordi de for eksempel har lite hår eller... Bernt. Oi! Oi, gavekort. Poseidon medisinsk hårklinikk gave... Asa! Oi! Hva som skjedde der ute? Jeg vet ikke. Poseidon medisinsk hårklinikk, gavekort 120 000 kroner. Ja, det er jo utrolig hyggelig. Benyttes! Ja. Bra. Inn 31.12.20. Ja, tusen takk, Morten. Det var hyggelig. Det er utrolig flott. Ja, det... Og på ting man trenger. Ja. Du virker helt syk når du prøver å unngå å le. Ja. 120 000 kroner bare. Ja, men nei, det er bare konsentrasjon. Er det ekte? Da! Men er det ekte? Allerede nå kan du se alle episoder på vgtv.no. Alt du trenger å gjøre er å kjøpe et VG+ abonnement.